Nå er klokka snart 6, og vi skal ta flybussen til London. Nei, til Gardermoen. Ja, det må jeg si det igjen. Til hotellrommet vårt, og vi har allerede handlet litt, og nå bare chiller vi. Da skal jeg vise rommet vårt. I London, når vi har sovet. Og nå skal vi spille kort. Drikkelek! Det er drikkelek. Nå går den på den der repeat-en, at den bare spiller random sanger. Hei, bloggen! Nå skal vi ut? Ut! Woo! Så! Vi snakkes i morgen. Hallo! Nå har vi spist frokost, og jeg er endelig klare til å være ekte turister. Nå er vi klare! Nå har vi vært på shopping. Ja, i 8 timer. Her går ikke å filme så mye, så det har bare vært liksom butikker og shopping og ja. Ikke noe spesielt som har skjedd egentlig. Nei. Vi har handlet ganske mye. Synes jeg det har vært å handle ganske mye. Ja. Mm-hmm. Og så avsluttet vi det med å ta piercing. Piercing! Den har tatt helix. Ja, det var gøy. Mm. Det var jeg glad for, det hadde jeg veldig lyst på. Og når vi da, Bettina kunne ikke ta tatuering, så vi tok først bare piercingen min.
Så betalte jeg, og så plutselig bare, nei, jeg vil også ta piercing. Ja. Så da ble det piercing på denne dama her da. Vakre nesen min. Så, her er det Johanna har kjøpt av. Det ble ikke så mye klær da, men det ble sko og masse bullshit fra Primark. Ja, jeg har kjøpt av det her. Det er også sko og masse bullshit fra Primark. Players only, come on, put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? Nå er vi klar for å gå ut. I dag har jeg på meg sånn totalt nytt outfit. Jeg har ny topp, ny bukse, nye sko. Han ser ikke ha meg i kameraet mitt. Selv om det hadde vært helt sykt gøy. En gang med, men... det blir gøy for det, og så logges vi i morgen. Goodbye! God morgen, Anna. God morgen. Hvor er det klokka? 11.39. Kommer jeg hjem til å gjøre det sånn? Ja. Ja. Du ble litt tidlig på det. Ja, det gjorde vi. Klokken ett. Ja. Fordi noen ble litt dårlig. Fet mat. Hjelper det med litt mat, eller? Masse feil. Ja, men de var skikkelig gode. De var for sent. Falafel. Oi. Kylling. Chicken. Vi har klart å komme oss ut, da. Ja. Så... Hardt, men... Ja. Vi klarte det. Vi har vært på Primark igjen. Og så har vi kjøpt smoothie. Nå skal vi hjem og slappe av. Ja. En liten power nap. Ja. Så vi orker å gjøre noe i kvelden. Ja. Når vi drar og spiser opp. Ja, det er vel egentlig bare det vi skal. Vi skal ikke ut igjen. Men... ja. Litt alkohol igjen. Ikke mer da. Fuck off. Vi sitter på tiger. Tiger. Nå har vi fått mat. Jeg håper du er sulten, Anna. Ja, mønnsjedag. Nå skal vi kose oss. Tomt bord. Where did it go? Så nå skal vi pakke